Og vi skal til Kalvøya utenfor Oslo for å markere at første dag av årets Kalvøya-festival er over. Og det store trekkplasteret i dag var Bob Dylan, som sørget for historisk sus, men ifølge vår utsendte medarbeider en heller laber musikalsk opplevelse. Det var strengt fotoforbud da den 50 år gamle stjernen opptrådte for om lag 10 000 tilhørere. Gamle artisthelter trekker altså fortsatt store skarer til tross for truende uvær. 60-tallet tar aldri slutt, ser det ut til. Inkludert årets festival har det vært arrangert 21 Kalvøya-konserter på rad. Og på programmet i kveld, foruten Bob Dylan, sto svenske Mikael Wiehe, vår dikter Jan-Erik Vold, og blues med amerikanske Robert Cray Band. Hva er det som trekker deg hit? Selvfølgelig er det Bob Dylan. Han er ikke for gammel ennå? Neida, han har overlevd det meste, så jeg har kommet hit for å høre på han. Det er ikke rart at forventningene er store når Bob Dylan står på programmet. Han er enkelt og greit en levende legende. Og det positive publikummet kjøper den 50 år gamle store dikteren og melodiskaperen, uansett om munnspillet minner om en brannbil, og enkelte låter er nærmest ugjenkjennelige. Stemning ble det likevel, ikke minst under den akustiske delen hans. Og selv smuglytterne så ut til å trives. Akkurat nå står Bob Dylan på scenen i Molde. Konserten hans blir holden på Romsdalsmuseet, og det har vært både stor interesse og stor strid rundt deltakingen hans på jazzfestivalen. Aldri har det vært så stort hysteri rundt en konsert på Moldefestivalen. Jazzpuristene mener Bob Dylan ikke har noe på jazzfestivalen å gjøre, men det finnes altså 6000 her i Molde som mener han er stor nok for hva som helst slags musikkfestival. Og de to første tilhengerne setter seg i kø alt tidligere formiddag. Ja, Dylan, det er gudden. Nei, det er tekstene, poesien, hele gubben og måten han fremfører det på, det er herlig. Det er hele konseptet da. Nå kommer jo du til å komme helt fram mot scenekanten. Skal du gi inn hatten din, eller? Nei, jeg håper han spør om å låne hatten min, og jeg vil ha den tilbake med en autograf. Så det er drømmen. Dette er på alle måter det største arrangementet i Moldefestivalens historie. Men alt skal være under kontroll når legenden inntar den ombygde Lovebrua. Det tekniske utstyret som vi bruker på Bob Dylan og Van Morrison er absolutt det beste som vi har fått tak i. Både for artist og for publikum. Det er det største vi har hatt her, og er dimensjonert sånn at alt skal kose seg hele tiden. Så blir portene åpnet, kampen om plassen nærmest rockens store guru er i gang. Det er klart for Bob Dylan på Molde Jazz 96. I Oslo, der legenden Bob Dylan hadde æren av å avrunde Norwegian Wood-festivalen. Her er en smakebit fra kveldens konsert.